år blir det 7 år jeg deltar I NM. Mitt beste resultat I NM hittil har vært en 12. Plass I main event I Nottingham I 2009. I år så skal jeg spille alle øvelsene I NM utenom 8-gamen. I år så ser jeg mest fram til main event. Det den turneringen under NM som har mest prestisje, og det den pokerformen jeg praktiserer oftest nå om dagen. Pokerprogrammet etter NM I første omgang så skal jeg spille en UK IPT I Nottingham, før jeg skal spille EPT-finalen I Monaco I slutten av april, starten av mai, før jeg drar og skal spille fullt schedule under VSOP I slutten av mai og til midten av juli. Utenom meg selv så må jeg nok si at de største favorittene til å vinne main event I NM I år, at så klart det veldig mange gode spillere. Trønderne pleier alltid å gjøre det bra. PSB alltid flink og med. Ola Amundsgaard, veldig god. Og Inge Sten pleier å gjøre det veldig bra I NM. For alle som ikke har deltatt på NM her før, så må jeg bare si at det en stor folkefest. Det veldig hyggelig miljø og veldig inkluderende. Du glad I kort, så det så klart en stor bonus, og dette jo det største som skjer årlig I Poker-Norge.